mars, da tallene gikk ned på landsbasis, steg de i Oslo, og særlig i bydel Gamle Oslo. I bydelen så man økning i antall smittede blant innbyggere med somalisk bakgrunn. Dette til tross for at flere kommunikasjonstiltak rettet mot innvandrerbefolkningen allerede hadde blitt gjennomført av kommunen og bydelen. Vi bestemte oss for å samle en gruppe norsk-somalere vi kjenner fra ulike miljøer i bydelen. Vi fikk mange forklaringer. Mye av dette var helt ukjent for oss. Og for å nå frem ble vi anbefalt å spille på det sterke samholdet innad i miljøet og finne personer som hadde tillit og autoritet i eget miljø. Dette ble starten på ambassadørprosjektet. Med utgangspunkt i influensermetoden ble våre influensere bydelens ambassadører. Vi gikk inn i en omfattende og tidkrevende prosess der vi fortløpende presenterte forslag på personer for flere norsk-somaliske miljøer. Det kom konstruktive og klare tilbakemeldinger. Vi byttet ut og hentet inn nye, helt til vi fant de riktige personene. Med de flotte ambassadørene på laget fikk vi svar på våre spørsmål og ble enige om veien videre. Sammen med ambassadørene og Norsom News har vi produsert manus og videoer. Videoene er distribuert gjennom ambassadørnettverket og Norsom News. Sammen har vi nådd bredt ut med budskapet.